Jeg har fått i oppgave å si noen ord om maten, og det skal jeg gjøre. Vi har spist helstekt indrefilet av okse. Vi har spist langtidsmodnet spekeskinke fra Tynset, fårikål fra Vestlandet, smørstekte svinekoteletter og mors kjøttkaker. Vi har vært innom kokt skinke, krydret skinke og sprøtt bacon. Spist vinepølser, grillpølser og ventepølser. Vi har grillet urtemarinert indrefilet av svin og spist pinnekjøtt av lam, røkt på oreved. Noen har prøvd seg på lungemos, andre har holdt seg til taco. Mange har spist ribbe, noen har det til gode. Takk for innsatsen. Takk for tålmodigheten. Takk for omsorgen. Takk for maten.